Tobarnsmor Helene Bjørneby får en omvisning på byggeplassen der den nye barneskolen i Ås er i ferd med å reise seg. Så det blir en forhøyning i terrenget der. Så terrenget forhøyes oppover sånn? Blir det så mye at man kan ake på det om vinteren, eller? Hun er en av innbyggerne som har engasjert seg for å gjøre skolegården plastfri og så grønn som mulig. Og de fikk politikerne med seg. Det som gjorde at jeg engasjerte meg i dette var at jeg kom inn i skolegården til sønnen min. Og så jeg dette gummidekket. Det føltes som en slags gummiørken, og det luktet vondt. Og det var bare sånne instinktive, negative reaksjoner. Det var så langt unna det jeg ville at barn skal leke i. NRK har fortalt om hvordan lekeplasser de siste 20 årene nærmest har blitt teppelagt med gummi. Gummidekket brukes fordi det tåler fall fra store høyder. Det er lett å vedlikeholde, og rullestolbrukere kan trille på det. Gummiasfalt eller kunstgress brukes også som erstatning for gress der slitasjen er stor. På en lekeplass i Oslo har sort gummigranulat spredd seg utover. Dette er jo et nesten helt splitter nytt plastlekeplassanlegg som allerede da har store skader. Nå har Naturvernforbundet fått nok. En god del av plastlekeplassene er basert på opphugde bildekk. Og de inneholder veldig mye farlige miljøgifter. En del andre er ikke basert på oppbygde bildekk, men inneholder likevel problematiske stoffer og helt unødvendige plastmengder som sprer seg til naturen. Så vi tror at tiden er inne nå for et skikkelig forbud mot unødvendig plast på lekeplasser. Miljødirektoratet skriver i et svar til NRK at spredningen av mikroplast fra fallunderlag er liten sammenlignet med kunstgress og slitasje fra dekk. Og utifra deres kunnskap er helserisikoen for barn som leker på gummi lav. Helene Bjørneby. Ja, det er deg. Tilbake i Ås er ordføreren spent på hvordan skolegården uten gummi vil fungere når den står klar neste høst. Jeg tror for det første at det blir veldig bra. Jeg er glad vi har funnet noen løsninger der vi ikke trenger å bruke plast. Og så er jeg litt spent på vinterdrifta. Hvis det blir mye frost og is og snø, og det da blir hardpakket frossent underlag kanskje noen uker. Men det klarer vi å håndtere. Musikk.